vinter. Kald og mørk, som en fisk i mørket. Ja. Prinsessa er kidnappa, og Askeladden Etterforskning er på saken. Men selvfølgelig så er det noen som har tatt livet av min hovedmistenkte. Typisk. Grøt. Brygga på upasteurisert kumelk. Fullstendig ulovlig. Nøkken. Sår, brystregion. Espen. God aften. Økseskaft. Har du funnet noe? Jeg fant ingenting. Nei. Da er du til pokkers lite hjelp. Fele. Det er bare én plass i bygda hvor de serverer grøt brygga på upasteurisert kumelk. Og det nytter ikke å komme drassende med Konstabel Øksesskaft når du skal konfrontere fjøsnisse-mafian. Hei, du! Stopp! Du slipper ikke inn her. Men han slapp jo inn. Ja, men han vet jeg hvem er. Ah. Og meg vet du ikke hvem er, så derfor slipper ikke jeg. Nei. Og det vet du, at det er han du ikke slipper inn. Ja. Hæ. Ikke slipper inn. Da vet jo du hvem jeg er. Ja. Og da slipper jeg inn, ikke sant? Ja. Hæ. Ja, stig på. Ja, takk, takk. Espen, sitter du her og glor? Ja, det er jo ikke første gangen, så det er hopp i høye. Henter meg. Kom og bli med da vel? Ikke i dag. Jeg jobber. Men jeg synes jeg husker at du jobber temmelig hardt sist gang også. Sa brura. Snushane. Her har vi ikke noe rom for kristenmannsblod. Og det er nettopp blod jeg er her for, fjøsnisse. Som du sikkert vet, så er prinsessa kidnappa. Vanligvis så er det sånn enkelt her omkring. Mann blir borte, Huldra. Kvinne blir borte, Nøkken. Men hvordan tror du jeg skal klare å finne prinsessa igjen når dere har drevet og tatt livet av min hovedmistenkte? Nøkken lå etter med beskyttelsesgrøten. Jeg kan ikke la noen slippe unna! Da slutter de å sette ut grøt! Det handler om respekt! Det får så være. Men noen skylder meg et spor. Og hvis ikke jeg får mitt spor, så får Konstabel Øksesskaft sitt. Hvem tror du egentlig at du er, som kommer her og truer selveste nissen på låven egenhendig? Det er mangel på respekt! Hvem sier at jeg kom alene? Jeg tok med et par gode hjelpere! Jeg tok med et par gode hjelpere. Knekk han, du da! Kongefaren, jeg, den syvende gudfar i huset, har kidnappet prinsessebeløsa di. Du kan få henne tilbake i bytte mot halve kongeriket. Møt med østen for sol og vesten for måne ved midnatt. Nu vel, Henrik Askeladden. Hva nytt? Har han funnet ut hvem som har bortført min kjære datter? Ja, det har jeg, og det var syvende gudfar i huset, det. Åh? Hva tror han kan oppnå med det her? Jeg vil gjerne halve kongeriket bytte. Den kyllingen! Det er liksom meningen at premien skal være prinsessa og halve kongeriket. Hva finner vi han? Østen for sol og vesten for måne. Oi! Ja, men da må vi dra like med det samme med en gang. Ja. Snart. Hva gjør du her? Sorry, Espen. Det er harde tider. Trollkvinne! Hva er din rolle i denne forkastelige forbrytelsen? Men det er jo elementært Øksesskaft. Altså, vanligvis så er det jo Nøkken som står for kidnapping av kvinnfolk i det landet her. Men i dag så er det tydeligvis Huldra som har gjort det. Så, ærede konge, din datter er lesbisk. Nei. Jeg ble leid inn for å stjele beskyttelsesgrøten Nøkken hadde satt ut, slik at Grøtnissemafiaen kunne knerte han, så han ikke skulle plapre om at det var syvende gudfar i huset, som hadde leid dem inn for å kidnappe prinsessa. Hæ? Dere festet en lapp på døra til kongsgården som forklarte at dere hadde kidnappet henne. Hva er da vitsen med å skjule at dere har gjort det hvis dere uansett har tenkt å komme hit og fortelle oss det? Ser du? Min forklaring gir mer mening. Ja. Uansett, se her du, bonde. Her har du skjødet på halve kongeriket. Kom nå, datter. Så skal du giftes bort til en eller annen som fortjener noe som jeg finner på. Åh, nei! Ikke noe igjen! Nå er faren min lei av å bli gifta bort til gudefaren med Asbjørn Slomo! Hva er det her for noe? 1800-tallet! Hæ? Skulle det hende at holde kongeriket da? Hysj, vekk med det. Gå hjem til pappa. Fråsen. Øksesskaft? Du har allerede lovt meg halve kongeriket som pensjon. Ja? Hæ? Jeg trodde det var lønna mi. Ja. Vent nå litt. Du har lovt meg halve kongeriket i bytte mot 7 lange og 7 brede fat med upasturisert kumelk. Ja, det stemmer det. For det første, det er ulovlig. Og for det andre, hvor lærte du matematikk? Åh, hold kjeft! Kongeriket var her, og kongeriket var der! Hva med meg? Og hvorfor er det ingen som tenker på meg? Hva gjør vi nå? Hva mener du? Prinsesse er funnet, familieanforening komplett, jeg har fått lønna mi. Nå er det på tide å henfalle til drukkenskap til sola renner. Hei. Men, vent litt. Vil det si at du er ferdig på jobb for i dag? Sett da. Nå er det bare der, og meg. Er du ferdig snart? Espen venter! Er du klar over hvor vanskelig det er å drite gråstein?